Vel, jeg og Gjertrud gifta oss for 10 år siden. Unge og nyfikne, vet du. Livet var flott. Men så... Å, Gjertrud, jeg kommer til å gjøre alt for deg. Hjalmar! Hjalmar! Ja? Skrubber du meg litt på ryggen? Er det godt? Hjalmar! Massasje! Er det godt? Hjalmar! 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 Du, Hjalmar? Nei! Nei! Vel, så nå skal jeg hjem og sove på loftet. Gud, hvor deilig.